Hei, jeg heter Unn, og nå skal jeg sy urkmappa. Dette urkmappa er en ganske enkel toalettmappe, eller mappe til blyant. Stigerpanal kan du bruke den til, litt forskjellig. Den er trekanta i fasongen, sånn. Flat topp der. Nå skal jeg lage en enkel versjon her, som blir nesten like annen som dere. Hvor jeg har da tar mønsterbiten, og så har jeg skjært ut to deler av ytterstoff, og det her er canvas, som er såpass tjukk at jeg dropper stabilisering. Du kan stryke på strykelæret på den hvis du vil ha den litt stivere. Og så har jeg to biter til fôrstoff her, og det her er det som kalles vanntett canvas. Det er polyester med plastikk på baksiden. Selges også som vanntett utendørsstoff, eller vanntett polyester canvas i Norge. Sånn, to av den og to av den, og i tillegg så har jeg to biter her, som er 5 cm lang og 5 cm bred. Det er til å ha over glidelåsen. Du trenger ikke å ha så brede som det her, du kan klippe biter som er 5 cm lang og akkurat like bred som glidelåsen. Jeg bare liker å ha litt ekstra, for det gjør det lettere å sy. Så, to av den av ytterstoff, og så har jeg en glidelås. Denne er 26 cm lang, den er laget av nylon, og det gjør at jeg kan klippe over den og sy inn uten problemer. Glideren og glidelås er fra min egen nettbutikk, urkurk.com, der finner dere glidelås og glidere i masse fine farger. Så, det første som skjer nå er at vi skal forberede glidelåsen. Da tar du bitene dine her, og så bretter du dem først i to. Det kan du kan bruke strykjernet her og så press, men det går som regel veldig fint uten å. Sånn, bretter den i to, og så bretter jeg endene inn mot midten, mot den bretten som var i sted. Vent. Da blir den sånn. Og så skal den da foldes over glidelåsen. Der. Så legger du rett og slett glidelåsen inni, helt inni bretten, og legger den der over. Passer på at den er like lang liksom på begge sider av glidelåsen her. Skal jeg bare sette på et par klipper. Og så skal den syes fast etterpå. Sånn. Det er samme på andre siden. Da har altså... Oi. Rette inn mot midten, sant? Derene inn mot midten også. Sånn. Og da ser du at min er jo litt bredere enn glidelåsen, men som sagt da, så gjør jeg det for at det er lettere å håndtere. Så jeg klipper av det som jeg oversetter på. Sånn. Der. Og sånn. Og når jeg nå skal sy da, så tar jeg på symaskinen, så syr jeg ned langs... Skal vi se. Nå skal jeg sy ned langs siden der, bortover der og opp der. Trenger ikke å sy den siden der. Og så holder jeg meg på innsiden av glidelåsen, for at jeg skal klippe av det som er utenfor. Sånn. Hvis du syr utenfor her og klipper av, så klipper du over sømmen din. Så det er lurt å la være. Så holder jeg på innsiden av det glidelåsbåndet. Ned sånn, bort sånn, opp sånn. På begge to. Sånn, det glemte jeg å si i sted, ja, at den glidelåsen her, den selger jeg som metervare. Så du kjøper en meter, og så klipper du, eller flere da, og så klipper den lengden du vil ha. Hvis du lurer på hvordan du setter de her gliderne fast i glidelåsen, så kan du se på videolista på YouTube-kanalen min, og så finner du en film der om hvordan du setter på glidere. Det er også link til en i oppføringen i nettbutikken, forresten, hvis du lurer på det. Sånn, nå kan du klippe av det som er overs nå, men nå venter jeg litt, jeg liker å gjøre det etterpå. Bare pass på når du trimmer her at du ikke klipper i sider på båndet her, for da kan hele glidelåsen rakne. Neste skjer nå at du skal finne midten av stoffene dine. Skal vi se. Da gjør vi sånn. Brettet på midten. Og så passer jeg, hvis jeg legger helmet innenfor sømmene, så gjør jeg ikke noe om du bruker sprittusj også. Så gjør jeg det. Det var den ene. Skal vi se. Skal bort av det merket. Der ja. Og andre enn. Gjør det enkelt. Sånn. Så skal vi ha på det samme her også. Spørsmålet det vises den svarte tusjen min her da. Brette over sånn. Tusje litt der. Og tusje litt der. Der. Det er greit. Og så skal vi da finne midten av glidelåsen. Og da liker jeg å ta glidelåsen helt til ene enden. Hvis du har den i midten så er det vanskelig å klemme inn mot midten her. Sånn. Bortover der. Der var den. Skal bare finne meg en nål. Sånn. Der er midten av den. Sånn.
så skal vi feste på en del av ytterstoffet her, og en del av forstoffet på den ene siden av glidelåsen. Da skal du gjøre sånn at du legger glidelåsen med sin rettside ned mot rettsiden av ytterstoffet. Og da skal vi prøve å matche opp her nå, sånn at det blir sånn passelig. Der i midten. Og så skal du ha på en del av fôret også. Og da skal du ta rettsiden av fôret. Der er rangsiden, der er rettsiden. Rettsiden av fôret skal ned mot rettsiden av ytterstoffet. Sånn. Vi ser om vi finner den her da. Den skal være cirka der. Sånn. Sett på klippet der. Der. Det er noen smaksak om du foretrekker klypa eller nåle. Jeg bruker mest klypa. Sånn, og så tar du bare og liner det opp bortover her nå. Sett på klypa hele veien. Ups. Sånn, pass på at glidelåsen er med. Den ikke sklir ned mellom lagene, for da blir det skjevt etterpå når vi skal sy. Sånn, denne sjøen dikker satt over, så den stikker fortsatt opp, og det er helt i orden. Det kan du bare gjøre. Og du skal sy forbi glidelåsen her, så da tar jeg klypa der også. Sånn. Gjør det samme andre veien. Klippe der. Av og til så kan jeg at du har bommet litt på midten, så blir det litt ujevnt. Så bare rette det opp sånn, før du begynner å sy. Der. Så her var det, gikk det ikke helt opp. Jeg setter på en klippe der. Skal jeg prøve å fordele litt etterpå her nå. Jeg har klippet litt randet skjevt over seg. Det er ikke alltid, men det, her, det går seg som regel til. Sånn. Fikk vi fordelt den ekstra utover. Sånn. Litt ekstra der. Sånn. Der. Og så tar vi da og syr derifra, fra helt fra innen, og dit. Nå bruker jeg trykkfoten som mål, da, som sømmen, liksom. Så nå, jeg pleier liksom å sikte på trykkfoten på kanten her. Med en liten centimeter. Når du syr nå, så vil du jo på et eller annet tidspunkt få den her glideren. Den ligger, nå ligger den her, sant? Den med hjertet på. Og den kan jo være litt vanskelig å sy fint forbi. Det blir gjerne litt slalom hvis du prøver å sy forbi den. Så det du kan gjøre da, du syr frem til du kommer til klumpen, og så stopper du med nåla nedi, løfter trykkfoten, og så kommer du på innsiden her med handa, og så sklir du denne glideren forbi nåla. Og så syr du videre. Så det er bedre å løfte opp trykkfoten og få glideren forbi, enn å prøve å sy slalom rundt glideren, for det blir så klumpet. Når den er sydd fast nå, helt ut i kanten, så skal du åpne sånn. Og så skal du presse stoffet bort fra glidelåsen på begge sidene. Du kan gjerne bruke et strykejern her også, hvis du vil. Nå skal jeg lykke å være litt forsiktig med å stryke på den, press på den der. Den plastikken, så dessuten det går helt fint med bare fingerpress. Med bare fingerpressen ned sånn. Og så skal du sy stikning, og da er det en ting det er lurt å være oppmerksom på. Og det er, nå skal vi sy sånn, en stikning langs denne sømmen, men nå skal vi ikke sy helt ut i kanten. Hvis du syr stikningen helt ut i kanten, så får du litt problemer med å få en fin avslutning ut på her. Sånn? Så nå skal du stoppe stikningen der, på kanten av denne, ikke sy forbi denne her. Det er en fin tommelfingerregel. Start der, og sy dit. Og da bruker jeg gjerne litt lange sting, sånn typ 4, 4,2, ja, kanskje til og med 4,5. Det synes jeg er fint. Så, da syr jeg derifra, og til dit. Da var den på, her er stikningen, og den går altså da derifra og til dit. Slutter der. Sånn, det neste vi skal gjøre nå da, er å feste de andre to bitene her på den der siden av glidelåsen på akkurat samme måte. Så igjen da, så finner vi midten av glidelåsen. Så gjør jeg bare med hendene sånn. Der. Og så skal rett siden av glidelåsen igjen da, ned mot rett siden av stoffet, sant? Der er et merke mitt. Holder jeg fast der. Og så skal vi ha fôret på denne siden, hvor du har fôret igjen. Da med rettsiden av fôret der, mot rettsiden der. Og fôret skal da være mot baksiden av glidelåsen, sant? Så akkurat som i sted. Der. Skal vi sette på en klippe igjen. Sånn, og så er det bare å gjøre sånn som i sted, og ta bortover sånn. Nå kan vi speede opp litt her, for det her blir på akkurat samme måten som i sted. Her skal vi klippe av etterpå forresten. Det glemte jeg i sted nå.
Det fort gjort å glemme. Det ikke for sent. Da ser det grei ut. Da skal jeg gjøre sånn som sist. Nå skal jeg sy fra kanten og til den andre kanten. Da den andre enden på her. Og da gjør vi akkurat sånn som i stad. Brette stoffene bort fra glidelåsen. Og så presse litt. Nå presser jeg bare med fingrene. Og så skal vi sy stikningen langs med kanten. Så, presse litt sånn. Oi, det var litt skjevt. Det blir rettet seg når jeg får syd ned. Sånn. Yes. Stikning. Og igjen da, igjen her. Stopp. Start her. Og stopp der. Da blir det bra. Da har jeg fått stikning på begge sidene her. Nå glemte jeg meg litt faktisk. Så jeg hadde tenkt på noe annet, så jeg har sydd videre helt ned hit. Så der har jeg sprettet opp da. Har litt ekstra søm her, men det får bare gå. Det går fint. Det skal gjøre nå da. Nå er det kanskje lurt å åpne den glidelåsen. Eller så syr du deg inn. Det syr du i mjuke stoffer, så er det ikke noen krise det altså. Men det er greit å åpne. Så skal du ta de ytterstoffene mot hverandre. Og forstoffene mot hverandre. Så nå skal vi klipse det sammen der. Der, og så skal vi sy siden her sammen. Det jeg bruker å gjøre, her ser du at jeg har en sømmehånd, sant? Fra sammensyingen. Du, forresten, nå klipper vi av her, ellers så glemmer vi det. Klipper vi av det som er overst der. Det skulle jeg gjort i sted. Av og til så går det litt fort. Ikke noen krise hvis det blir med inn i etterpå heller, altså. Det er bare det at det kan bli litt klumpet. Unødvendig klump. Det kan være greit å fjerne. Sånn. Og så sånn. Da er vi klar. Sånn, det skal altså ligge sånn. Og når jeg da skal sømmene her, det bruker jeg å brette mot ytterstoffet. Da synes jeg det blir finest utenpå. Så da tar jeg det først, matcher opp de to sømmene der. Sett på i klippet. Sånn. Og så kan vi nå ha i klippet nedpå her også. Der. Sjekk at det stemmer liksom. Så får vi kantene. Der. Bare klippe der. Så er det der for den skyld. Sånn. Det var den ene siden. Så gjør vi samme på andre siden igjen. Sømmene mot ytterstoffet. Der. Legger vi dem sømmene mot hverandre. Det kommer til å vises hvis herene er veldig skjev, sant? Så det er greit å passe på at de sømmene her ligger rett oppe hverandre. Eller den kanten da, overgangen mellom stoffet. Sånn. Klippe der. Og der. Ta den der også. Sånn. Det jeg skal gjøre nå da, er å rett og slett sy en søm derifra og til dit. Og derifra og til dit. Når du kommer ned i hakket her, så pleier jeg å sy rett linje dit. Løfte opp foten, og så vri litt rand. Sånn at du får liksom en knekk der. Det blir fint. Når du har sydd ferdig den sømmen der og den sømmen der, så skal du sy sammen bunnen. Og på ytterstoffet så er det ganske enkelt. Da bare syr du langs med hele bunnen her. Sy de to stoffene sammen. Sånn, derifra og til dit. På fôret skal du gjøre det litt annerledes, men det er heller ikke vanskelig. Her skal du sy fra den kanten der, og så skal du sy et stykke inn. Det er litt avhengig av hvor stort vrengehull du vil ha, men her skal du også la det være en åpning i bunnen. Eller du kan også lage en åpning i siden, for eksempel, forresten hvis du vil da. Men hele poenget her er jo da at du skal ha en åpning et sted, men du kan ikke la hele bunnen være åpen, fordi at etterpå nå så trenger vi å sy sammen der. Sånn at du er nødt til å sy litt herifra til dit, uansett sant. Så skal jeg sy derifra og til dit, fest tråden. Derifra og til dit, cirka, og fester om. Hvor stort høl du trenger, er jo litt avhengig av hvordan materialet du bruker, sant? Nå har jeg ganske mjuke stoffer, så jeg kan klare meg med et ganske lite høl. Hvis du syr i stiv skai eller skinn eller noe sånt, så kan det at du trenger et større høl. Men uansett, sy herifra og litt inn på begge sider. Da ser den sånn ut. Det neste som skjer nå er at du skal åpne hølet i hjørnene her. Åpner du det sånn. Og så skal du åpne sømmene på begge to, eller presse til sides på en måte. Og så legger du de to sømmene mot hverandre. Sånn.
skal ta på litt klype der, så jeg husker så jeg har litt kontroll. Sånn. Og så skal du rett og slett sy derifra til dit. For å lukke hjernet. Litt sånn. Sett den på. Sett på klypa der, eller nå. Der. Og det skal du gjøre på alle fire hjørnene. Alle stedene du har sånn hølsene her, skal du gjøre det samme. Så du presser summene til sides. Der og der. Skal vi se. Fikler litt da, selvfølgelig, når man ser på. Sånn. Legg dem sømmene mot hverandre inni. Klemme sammen. Og der. Jeg er klar for å sy den. Der. Trenger ikke å sette på så mye klipp av oss, men jeg gjør det noe lel. Hvis du, når du begynner å få dreisen, så har dreisen på det, så gjør du det her bare mens du sitter ved maskinen, uten klipp av i hele tatt. Men det er greit å vise den sikre siden. Samme på fôret. Og her er grunnen til at du skulle sy litt ut i enden av bunnen, sant? Ut på siden. For da får du til å gjøre det her ganske enkelt. Sånn. Og sånn. Oi. Litt skjevt. Klippet det. Jeg har ikke litt skjevt så sikkert, men det er morsomt veldig bra, så. Der. Gjør det samme her. Og etterpå nå så syr jeg alle hjørnene på tvers. Så blir det snart ferdig den her, faktisk. Det er ganske fort gjort å sy den her. Kjekt til gaver eller til marked og sånn. Må gjerne bruke mønstre til å sy for salg også. Det går fint. Bare ikke selv mønstre. Sånn. Der syr jeg alle hjørnene. Tjopp, tjopp. Og sånn. Sånn. Der har jeg sydd alle hjørnene her. Og da er veska snart ferdig med mappa. Snart ferdig. Du bør få vrengt den. Og her er poenget med at du skal åpne glidelåsen i stedet. For da får du til å gjøre det her ganske lett. Hvis ikke, så kan jeg at du må like litt for å finne glidelåsen fra innsida. For da har du sydd deg inn. Her går det greit. Litt lite høl, ser jeg. Det er bra det ikke var stivt stoff. Ja. Du vrenger alt gjennom det lille hølet. Det kan jo være litt trasig, sant? Hvis du har sky eller skinn eller noe sånt. Da anbefaler jeg å lage et større høl. Sånn. Nå skal vi, før vi ser hvor fin den her ble, så skal vi sy en vrengehøle. For det er en sånn ting, hvis du glemmer det nå, så er det fort gjort at du glemmer det lenge. I hvert fall hvis du er med. Det bruker jeg av og til å gjøre. Legger den i veska og sånn, sant? Inn i lomma og sånn. Tjoff, så er det glemt. Så begynner du å bruke den. Så skjønner du ikke hvor tingene blir av den. For de ligger inne i fôret. Sånn, klipper jeg bare sammen der hølet, bretter inn sånn at det matcher, at det går liksom i ett med den sømmen som er fra før. Og så syr jeg rett og slett en søm på tvers, sånn. Da var den sømmen på. Det eneste du trenger å gjøre nå da, er å dytte fôret inn i ytterstoppet. Så det er fint å dytte ut hjørnene litt med fingrene her. Sånn. Der. Og mappa er ferdig. Oi, må dytte opp her også. Der. Sånn. Da er den ferdig. Da er den jo litt slapp da, for jeg har ikke noe inni. Vi prøver å lage noe inni her. Så ta litt sånn tilfeldige ting fra sybordet. Sånn. Det er ganske romslig da. Så plass til ganske mye rart inni her. Kniva og finne meg kniva og... Ja, du sa, kanskje ikke putte på saksa. Teiperullen er for stor. Ja, tror du skjønner jeg. Ganske god plass. Har det kosta. Dusja, ja, ja. Sånn. Der. Romslig mappe. Fort gjort å sy. Fin å se på. Takk for at du så på. Jeg skal forresten, jeg skal lage en versjon hvor jeg lager, viser hvordan jeg kan lage bunnen av et annet stoff, så det kommer etter hvert. Blåser ikke, du kan variere mønstret, sant? Du kan jo dele opp sånn at du har flere forskjellige stoffer på langs, eller flere forskjellige stoffer på tvers. Ja, så skal jeg vise på den neste filmen hvordan du bruker mønstret til å lage en med skinnbunn. Da må du gjøre det litt annerledes under her bare. Så, men det her var altså urkmappa, enkel versjon. Takk for at du så på.